Jeg var akkurat vitne til at en person drepte meg. Men det er såpass obvious at jeg vet at det er en imposter. Så Sprybase, hvor var du? Jeg stod ikke helt på Captain Boner, altså. Jeg tror det var Bossman 10. Jeg tror det var Tinius, for han er level 1. Hold kjeft, det er din